En sirkel. Hva er egentlig en sirkel? Det er mange måter å forklare det på, og en av de måtene det er å si at alle punkter som har en gitt avstand fra et punkt, det kan vi kalle en sirkel. Den avstanden det er snakk om her, det kaller vi for radius i sirkelen, og det punktet vi snakker om her til slutt, det kaller vi for sentrum. Så hvis vi starter med et punkt en vei, og bruker en passer for eksempel, og åpner passeren sånn at den får en fast eller en gitt avstand, og tegner en bue, så merker vi alle punktene som har nøyaktig den avstanden fra sentrum og ut til sirkelbuen. Og radiusen er jo da avstanden fra det sentrumspunktet og ut til sirkelbuen. Og så er det et annet ord som vi kaller for diameteren, som er avstanden mellom fra sirkelbuen gjennom sentrum i en rett linje og ut på andre siden. Det vil si nøyaktig 2 ganger radiusen. Hvis vi tar en sirkel, og så måler vi diameteren og lager et tau med den lengden, og tar det tauet og bretter det langs sirkelbuen, så kan vi, hvis vi gjør det ca. 3,14159 ganger, da kommer vi akkurat helt rundt. Og det tallet, 3,14159, det tallet kalles pi. Det skrives på den måten her, så uttales det pi. Og det er helt uavhengig av hvor stor den sirkelen er, så er det alltid at diameteren går 3,14 ganger rundt, for å komme rundt akkurat en runde. Og det betyr at sirkelbuen, eller sirkelens omkrets, hvis vi måler langs en sirkel rundt her, så er det akkurat det samme som diameteren gange pi. Siden diameteren er det samme som 2 ganger radius, så kan vi også skrive det som 2 ganger radius gange pi. Eventuelt 2 ganger pi ganger radius. Det har ikke noe å si hvilken rekkefølge vi har når vi ganger. En annen formel som er aktuell her, det er arealet. Arealet er området innenfor sirkelbuen her. Det er det samme som pi ganger radius, som jeg kan skrive som pi ganger r i andre, eller pi r i andre. Noen eksempeloppgaver på det her. Først så skal vi finne omkrets og areal på en sirkel som har radius lik 7 cm. Da er det bare å sette inn i formel. Skal vi begynne med omkrets. Det her er en måte å skrive den formelen på. Omkrets er lik 2 ganger r gange pi. Jeg liker å skrive omkrets her på venstre sida. Jeg ser en del lærebøker, de skriver O er lik 2 ganger r gange pi. Jeg er veldig forsiktig med å bruke bokstaven O når jeg regner på ting. Å bruke O som en bokstav i et regnestykke, det er veldig skummelt, fordi det er veldig lett å forveksle det med null. Så derfor skriver jeg omkrets i stedet for O. Men uansett, vi har radius lik 7 cm, og vi skal regne ut omkretsen. Og da er det bare å bytte ut den R-en her med 7 cm. Og da får vi 2 ganger 7 cm ganger pi. Og de fleste kalkulatorer, eller kanskje ikke de fleste, men en god del kalkulatorer har bygd inn det tallet pi. Jeg kan trykke det frem med en tast. Og så en slipper å huske på 3,14159. Men uansett, da får vi noe sånn. Og renner vi videre, så får vi 44 cm. Dere vil se på kalkulatoren at den gir gjerne flere decimaler bak her. Men det er ikke noe vits å skrive flere decimaler i og med at radiusen som er oppgitt ikke har noen decimaler. Der står det bare 7 cm, da er det nøyaktig nok å skrive 44 her. Arealet, det har vi en formel for.
Nå kunne jeg godt ha skrevet A er lik, da, men skriver areal er lik pi er i andre. Vi setter inn. Sånn. Jeg synes det er veldig greit å skrive 7 centimeter inni en parentes her, når jeg tar i andre. Ellers kan det være lett å glemme at den 7-en her også skal være i andre. Det er jo 7 i andre og centimeter i andre. Så la oss se hva det blir. 7 centimeter i andre, eller 7 centimeter ganger 7 centimeter, er jo selvfølgelig 49 kvadratcentimeter. Det blir 154 kvadratcentimeter. B. Her skal vi finne diameteren til en sirkel med oppgitt omkrets. Ja, her har jeg skrevet... Jeg hadde ikke tenkt at omkrets lik d ganger pi skulle være en del av oppgaven, men omkrets lik d ganger pi, det kan jeg gjerne skrive opp da, etter at den oppgaven her er gitt. Og så er det å sette inn den opplysningen som er gitt, det er nemlig 72 millimeter. Og da har vi at 72 millimeter er lik diameter ganger pi. Det er diameteren vi skal finne nå. Så siden diameteren er ganget med pi, så kan vi dele med pi på begge sider. Og forkorte. Og så kan vi, ja, la meg bytte sider på venstre og høyre her, så jeg får d er lik 72 millimeter delt på pi. Det tar jeg på kalkulatoren. Og det ble 23 millimeter. Så det er viktig å huske benevning her. Neste oppgaven var finn radius til en sirkel med areal 24 kvadratmeter. Samme strategi her. Vi finner formelen som har med areal av en sirkel å gjøre. Bare skriver den opp først, før vi ser hva vi kan bruke den til. Her har vi den. Arealet er 24 kvadratmeter. Det betyr at jeg kan bytte ut denne A-en her, som står for arealet, med 24 kvadratmeter. Sånn. Nå er det radius vi skal finne, så vi må på en eller annen måte klare å få R er lik her. Vi har lov til å dele på begge sider med det samme tallet. Så la meg dele på pi. Pi er jo et tall. Pi er jo en bokstav, men vi vet at den skal bety 3,14 når vi steller med sirkler. Så vi deler på pi på begge sider. Det betyr at jeg kan forkorte den her. La meg igjen bytte venstre og høyre side. Da har jeg r i andre lik, og så regner jeg ut 24 kvadratmeter delt på pi. Da fikk jeg 7,64. Men 7,64 hva? Jo, 7,64 kvadratmeter. Nå er det kanskje litt rart at jeg plutselig bruker to desimaler her. Jeg har jo bare fått oppgitt opplysning her uten desimaler. Hvorfor skal jeg plutselig bruke to her? Jo, fordi jeg er ikke ferdig med å regne ut radiusen enda. Jeg driver fortsatt med mellomregninger her. Og så lenge en holder på med mellomregninger, så lønner det seg å holde på en del desimaler. Hvis vi har for få desimaler mens vi regner, så kan vi risikere å runde av i hver mellomregning såpass mye til sammen at svaret til slutt blir litt for galt. Så nå har vi kvadratet av r, eller r i andre, er lik et visst antall kvadratmeter. Og da har vi reglene om å ta kvadratroten her. Så jeg kan ta kvadratroten på begge sider. Og da får jeg radius lik, så tar jeg kvadratroten av 7,64. Og da får jeg 2,76 meter. Legg merke til at når vi tar kvadratrotet av et areal, så får vi en lengde. Og det stemmer jo fordi radiusen er en lengde.
Nå fikk jeg skrevet ned 2,76 her. Skulle vel kanskje ha skrevet med litt færre desimaler, men jeg kan godt gjøre det. La meg skrive det som 2,8. Jeg synes det er greit å ta med et desimal her. Jeg synes det er greit.